Hei, jeg heter Kristoffer Davidsen og headchef på Speilsalen på Britannia Hotel. Jeg festivalkokk på Trøndersk Matfestival i år og har lagd noen retter med råvarer fra de ulike regionene i Trøndelag. På Fosen produseres det mest blåskjell i hele Norge. De store og flotte og har en fantastisk kvalitet. Da skal vi ta og dampe litt blåskjell. Det er viktig å vaske blåskjellet godt på forhånd. Så har jeg gitt litt god olivenolje i gryta. Og så er det egentlig bare å begynne å kutte alle grønnsaker som skal i de her dampe blåskjellene. Da er det jo da sjalottløk, knuse hvitløken litt sånn grovt. Den skal ikke spises. Så er det litt fennikel. Tar ut kjernen av den, det som ikke er godt å spise. Kutte alt veldig, veldig tynt da. Så er det på med litt grønn chili. Kutte det også veldig, veldig tynt. Og så er det å få dette opp i kasserollen, og så begynne å svette dette ut. Begynne å få temperatur i gryta. Så er det på med litt grann paprikapulver. Få rørt dette godt inn i alle grønnsakene. Dele opp tomat, og da bruker jeg cherrytomater. Jeg synes det har en veldig god sånn sødme i seg, samtidig som det er friskt og godt. På med disse cherrytomatene, og som dere ser, det er god guff i gryta. På med hvitvin. Og så, folkens, skal jeg lære dere et triks. Få kokt opp dette her veldig godt. Få god gass i gryta. På med blåskjeller, og det folk pleier å gjøre nå, er at de pleier å hive på et lokk. Men nei, jeg skal dampe disse i press. Se, jeg presser dette her. Jeg vil ikke at blåskjeller skal åpne seg i det hele tatt. Mens de ligger og dampes i press, så begynner jeg å kutte litt koriander. Og når jeg skal se hvordan blåskjeller er ferdig, så du begynner å se at det damper rundt. Når det begynner liksom å komme væske rundt gryta og du har lagt den i press, da er blåskjellet ferdig. Vender jeg blåskjellet opp, på med masse koriander. Koriander er smak og behag. Du må ikke bruke koriander. Så bruker jeg sitronsaft. På med litt salt, og så vender du dette godt inn. Og som dere ser, så er blåskjellet, de blir ikke tørre når du da damper de i press. Fantastisk, jeg blir sulten bare av å stå med denne gryta. Det er nydelig. Velbekomme.